Velkommen til et nytt strikkeår på min YouTube-kanal, der jeg snakker om strikking, om garn og alle mulige kreative ting som jeg synes er kjempeartig å holde på med. Veldig glad for at du er her og kikker på, og håper at ditt nye år har startet på best mulig vis. Jeg var ikke helt i form de første dagene, så det var litt sånn kjedelig. Hadde litt migrene, men nå føler jeg meg mye bedre. Vi er helt i starten av januar, fortsatt. Og jeg er ikke en sånn person som er veldig opptatt av nyttårsforsetter. Det har jeg sluttet med for mange år siden. Men jeg synes jo at det at vi snur kalenderen er en veldig god anledning til å starte litt med blanke ark, da. Og en ting som jeg har tenkt mye på, kanskje særlig nå i det siste, for jeg har sett veldig mange artige YouTube-kanaler som viser frem alt de har strikket i 2023, og kan liksom ha fullt oversikt da, over alt de har strikket. Det har ikke jeg. Jeg er litt sånn impulsiv strikker. Jeg elsker gode system og har liksom orden på ting, men jeg er ikke sånn kjempegod til å vedlikeholde det. Men nå har jeg tatt tak, for jeg har veldig lyst til å bruke dette året til å ha litt mer orden i strikkesakene. Derfor så har jeg ordnet meg med en notatbok. Synes denne var litt passende også, jeg da. Det var en gammel notatbok, ubrukt, som jeg hadde liggende. Og målet mitt med denne er å notere ned ting jeg strikker på fortløpende gjennom året. Så har jeg har jo prøvd å loggføre på Ravelry for eksempel, men det er bare liksom, jeg klarer ikke å vedlikeholde det da. Jeg blir litt sånn innimellom. Men denne her kan jo jeg ha liggende på en strategisk plass, der vi har strikketingene mine. Og da er det så mye enklere for meg å bare plukke den opp og notere noen linjer når det er behov for det da. Så jeg tenkte jeg skulle bare starte med å vise litt rann. Det var ikke noe fancy altså. For jeg tenkte at det her må være litt sånn lavterskel. Her ser dere da hvordan vi starter ut. Så har jeg rett og slett to sider som er blokka ut til UFO-er ved årets start. Der har jeg ikke sett gjennom enda, så det skal jeg gjøre i løpet av uka, tenkte jeg. Bare for å få litt sånn oversikt over hva det er som henger igjen. Og grunnen til det er jo fordi at jeg har et årsmål nummer to, som er å være litt mer bevisst på å strikke ferdig UFO-er. Jeg har egentlig ikke noe kjempeproblem med å ha UFO-er eller sånn uferdig strikkeprosjektet liggende. Men det er litt godt av og til å bare renske opp i det som ligger fra før, og kanskje særlig det å ta stilling til, er dette virkelig noe jeg har lyst til å fullføre? Eller skal jeg bare nøste opp alt garnet og bruke det til noe annet i stedet? Så der skal jeg få meg en oversikt. Og så blir det kanskje lettere på en måte å, jeg vet ikke, lage meg noen sånne små delmål med at nå skal jeg fullføre et prosjekt før jeg legger opp til et nytt, for eksempel. Så har jeg satt opp en tosider til ønskeliste eller mål for 2024. Og der tenkte jeg sånn type prosjekter da, ting jeg har lyst til å strikke. Det kan være greit å bare notere ned i farta, for jeg finner jo stadig noe jeg har veldig lyst på, da.
Så det har jeg lyst til å ha samlet et sted. Og så er det rett og slett rett på prosjekter. Og da er det en side til hvert prosjekt. Jeg hadde egentlig litt lyst til å ha en sånn notatbok hvor jeg kan lime inn liksom en tråd, eller teipe inn da, en tråd fra det prosjektet for å liksom kunne se hva slags garn og sånn. Men den her har ganske tynne sider, og jeg tror at det blir litt sånn vanskelig å få skrevet videre da, hvis den blir veldig sånn full og bulkete. Men magebåndene på, eller banderolen da, på garnet kan jeg definitivt teipe inn. Og så skal jeg selvfølgelig skrive når prosjektet startet, når jeg fullførte det, og forskjellige notater, pinnestørrelse og så videre. Så denne her bare startet jeg på i morges. Og så har jeg vel en tanke kanskje om at jeg har lyst til å lage en sånn månedsoppsummering og halvårsoppsummering og så videre. Kanskje også logge flere ting da, for eksempel garn inn, garn ut og så videre. Men det kommer litt senere i boka. Jeg tror det viktigste er bare å komme i gang med den. Så jeg har allerede fullført to prosjekter i år. Så jeg skal få notatene på dem inn i boka etterpå. Og da er vi i gang. Veldig, veldig gøy. Hvis du har lyst til å få mer inspirasjon om å lage egen strikkelogg, så har Marit i Marits Garnkos nettopp lagt ut en sånn spesialepisode hvor hun forklarer hvordan hun setter opp sin logg, og den er jo mye mer fancy og finere enn den jeg har. Så det er masse muligheter for den kreative. Jeg har ikke kjøpt så mye garn i det siste. Jeg kan faktisk ikke huske. Ja, vi må i hvert fall tilbake til november, oktober kanskje. Jeg kjøpte vel noe da jeg var i Italia i høstferien, men ellers har jeg ikke handlet noe. Men jeg har fått mye veldig fint garn i forbindelse med adventskalender og også jul. Så det skal jeg vise litt på slutten av denne episoden. Min siste episode før jul var episode 50. Og så tenkte jeg at det var jo en god anledning til å bare droppe episodenummerne. For det er kanskje ikke så viktig liksom, hvilket nummer i rekken det er. Så jeg lurte litt på om jeg nå bare skal begynne å kalle dette for januar. Og så når jeg har flere episoder en måned, så kan jeg jo på en måte kalle det januar. Del 2. Jeg vet ikke. Kanskje det blir dumt. Ja, vi får se. Yes, nei, men da tenker jeg at vi starter med selve innholdet. Jeg kan jo kanskje fortelle hva jeg har på meg. Dette er en Eros sweater. Det er et mønster av Petit Knit. Den strikkes vel egentlig med en tråd Arvetta og en tråd Tilia fra Filcolana. Men jeg har strikket min i dobbeltråd med sånn silkemohair i massevis av rester som jeg har hatt liggende en god stund. Så denne er jeg super fornøyd med. Den er så myk og god. Jeg har til og med noe sånn børste alpaka inni her. Den er lyserosa. Det er en sånn, nei, ikke børste alpaka, sånn brushed alpaka silk fra Drops. Så ja, denne er veldig deilig å ha på seg. Litt for varm i sommerhalvåret, naturlig nok, men perfekt nå. Så det er så innmari kaldt. Vi har sånn 10 minusgrader og sibirvind fra øst. Ja. Det er vel store deler av landet som har det akkurat nå, så dere skjønner sikkert hva jeg snakker om. Så hvis du hører sånn klikking i bakgrunnen, så er det
peisovnen som står på, og fyrer. For det er helt nødvendig nå. Ja, hvor skal jeg begynne da? Jeg har jo strikket litt da. Jeg kan jo begynne med det som er helt, helt ferdig og nettopp av pinne. Før jul så hadde Brit Vie i Brit Strikkenerd på Instagram. Hun hadde en sånn samstrikk på en julelue. Den heter vel egentlig Brits julelue 23. Den ligger i posten hennes fra 1. til 24. desember på Instagrammen hennes. Da følte jeg spent med fra sidelinjen. Jeg strikket jo på en god del andre ting i desember. Og hadde vel egentlig ikke tida til å legge opp til noe nytt akkurat da. Men så så jeg at den ble jo bare kanonfin. Så denne lua la jeg opp til, ja, rett over nyttår, og strikket den ferdig på 1,5 dag. Og da gjorde jeg jo et par feil i mønsteret, så jeg måtte rekke opp et par ganger også. Men herregud, så nydelig den er. Den er jo bare så vakker. De små søte hjertene som henger ned her, og de flotte blomstene da, gitt. Og så latvisk flette. Det var første gang jeg strikket latvisk flette, så det var kjempegøy. Eller litt irriterende også, men det var veldig artig å få det til. Veldig fin felling i toppen. Så denne er nesten ferdigtørka etter å ha blitt vasket i går. Jeg har strikket min i sterk fra Du Store Alpaka. Noen rester jeg hadde liggende. Jeg hadde liksom et knapt nøste av den røde bunnfargen. Så jeg var litt sånn bekymret for at jeg kom til å ha for lite garn. For det var vel, sånn jeg husker det, sånn at du trengte litt over et nøste av hovedfargen. Så var det sånn typ 30 gram av mønsterfargen eller sånn. Så derfor så fant jeg fram noe annet garn som jeg også hadde liggende, noen sånne rester i en sånn burgunderrød. Den har jeg brukt her, og så tenkte jeg, når jeg først er i gang med det, kan jeg like gjerne kjøre inn en liten rest av noen sånne rosa, sånn at det blir litt spill i de her blomstene i tillegg da, når jeg først skulle bytte farge midt i liksom. Ja, litt sånn Fair Isle-inspirert. Så det var egentlig bare for å få drøyd garnet litt. Og så viste det seg til slutt at jeg hadde ikke sånn kjempe mye igjen da. Men det kan jo hende det hadde holdt. Ja, det hadde kanskje vært litt knapt når jeg tenker meg om. Så jeg tror kanskje det var lurt jeg gjorde det. Veldig fin oppskrift. Du må som sagt inn på disse postene hennes i desember for å finne oppskriften. Ja, de fleste av dere har vel sikkert hørt om denne oppskriften nå. Det virker som at alle har strikket den i løpet av desember. Men det var veldig gøy å strikke. Og så leste jeg om, var det en da som nevnte at denne ribben ble ganske, gjorde at lua ble veldig lang og baggy. Og i og med at jeg allerede hadde litt lite garn, så har jeg strikket ribben, jeg tror nesten 2 cm kortere enn oppskriften. Jeg lurer på om det var 6 cm i oppskriften, og jeg har strikket 4,5 kanskje. Så ja, men super fornøyd, og den passer jo kjempefint. Den strakk seg litt ut etter at jeg blokket. Sånn som ofte sterk gjør. Så skal jeg prøve på. Det er ikke det at jeg føler meg så veldig fin i rød.
rød med tanke på at jeg har sånn gusten januarhud. Men jeg synes på en måte at disse fargene sammen ble veldig koselige da, med tanke på at det var en julelue. Så, jeg skal bare sy inn et par tråder, og så har jeg en ny, fresh julelue til meg selv, sannsynligvis, som jeg kan bruke i 2024. Herregud, så koselig. Den her ga veldig mer smak. Og så ryktes det at Britt driver og skriver opp mønstret nå, som du kan få tak i som et ordentlig mønster, og ikke bare i Instagram-postene. Og at det kanskje kommer noe pulsvarmer eller votter, har jeg hørt rykter om. Ja. Veldig, veldig, veldig artig strikk. Så i romjula så har jeg stort sett strikket på én ting. Jeg bytta jo adventskalender med Marilisa. Hun er fra Aten i Hellas. Og har en sånn, ja, hun er jo syerske da, så hun syr jo masse prosjektvesker og håndvesker og forskjellige sånne ting. Veldig flink. Og så strikker hun jo i tillegg, så vi bytta adventskalender og sendte hverandre sånn 24 smånøster med tynt sokkegarn. Og i tillegg til et sånn fullt hespe da. Og da fikk jeg altså så mye fint garn. Så jeg bestemte meg for å... Jeg har egentlig gått hele desember og lurt på hva fint skal jeg lage alt dette garnet. Men så på første juledag så hadde vi, ga vi hverandre et fullt hespe med garn, og så fikk jeg i tillegg en nydelig prosjektveske som hun har sydd selv. Veldig, veldig søt. Og oppi der var det oppskrift på Simply Curious Scrappy Cowl av Curious Handmade. Det er bare, åh, herlighet, da vet jeg hva jeg skal strikke. Så, det har jeg gjort. Så det her er med, ja, det ble vel, jeg tror kanskje jeg brukte 21 av nøstene i adventskalenderen hennes til å lage denne. Og den ble så god. Og så kan man jo bruke den på mange måter. Jeg lurer på om jeg kanskje skal liksom brette den dobbelt, og så ha den som en sånn type hals. Noe sånn som det her, for eksempel. Passer liksom perfekt. Det er akkurat sånn her jeg trenger nå, hvor du bare kan liksom dra den opp etter behov når det blir sånn kaldt ute. Og ja, når det ligger en dobbelt, så selv om det er strikket med tynt sokkegarn, så blir den jo sånn dobbelt så tjukk da. Så den er egentlig veldig lun og fin. Jeg har gjort noen modifiseringer da, eller jeg har gjort en modifisering. Jeg la jo merke til at i oppskriften, som jeg ikke har, her er den her. Nå... Jeg har ikke oppskriften her, men i oppskriften så er den veldig vid. Og den blir blokket ut veldig heftig, sånn at den ligger veldig sånn drapert. Og jeg vet med meg selv at en sånn type hals kommer ikke jeg til å bruke. Altså, da blir det bare sånn pyntehals. Jeg trenger liksom en som kan virkelig varme opp i her, da. Og i tillegg så hadde hun strikket hele halsen med pinne 4.
Og det synes jeg blir for løst, altså. Når det er sånn tynt garn som er sånn type 400 meter på 100 gram. Sikkert fordi at jeg strikker litt løst også. Så derfor så gikk jeg ned til pinne 3. Og så, i og med at jeg hadde gått ned liksom en hel pinnestørrelse, så justerte jeg opp maskeantallet litt. Og det er jeg glad for at jeg gjorde. For hvis ikke så hadde denne kanskje blitt litt i tighteste laget da. Så det ble veldig bra til slutt. Det ble egentlig, den er ikke for tight. Den er heller ikke sånn som bare ligger nede på her i, og du kan liksom, ja, mer som en sånn smykke da. Så, super fornøyd. Så kunne man jo kanskje liksom ha spredd utover de her fargene litt da. Jeg ser jo at det ble liksom veldig sånn mørke farger her og lysfarger der, men vet du hva, det gjør ingenting. For når du har den på deg, så liksom blandes alt greit uansett. Og så kan jeg på en måte velge da, om jeg vil ha denne siden ut som viser, eller om jeg vil ha denne siden ut. Og den andre inn mot halsen. Så det. Jeg tror det tok meg sånn 5-6 dager. Fullførte den rett over nyttår. Og da startet jeg på den julelua til Brit på direkten etterpå. Jeg har fortsatt en god del igjen av disse smånøstene. Og der er egentlig min umiddelbare plan å legge opp til et par sånne scrappy sokker som jeg har strikket noen av fra før. Det synes jeg er veldig artig. Det er jo også sånn prosjekt som jeg bare kan legge opp til og så ha det liggende, og så plutselig så finner jeg det fram igjen, og så tar jeg et par runder og så, eller et par striper. Så det synes jeg er veldig artig. Og det som er litt gøy med sånne scrappy sokker, altså, du kan på en måte strikke, du trenger ikke strikke et par liksom, du bør selvfølgelig ha mer enn en da, men etter at du har strikket et par, så kan du strikke en til, og så kan du strikke en til, og hvis alle er forskjellige, men de er liksom i den scrappy looken da, altså de ser sånn ut som at de er laget av rester, så matcher de på sett og vis likevel, så kan du jo plukke to single sokker som bare passer sammen, bare fordi at de er litt sånn scrappy. Særlig hvis du da putter inn en ensfarge i hæl og tå for eksempel da. Så vil de jo liksom, de vil jo passe sammen likevel. Så, vi får se. Men jeg skal i hvert fall strikke scrappy sokker. Disse har jeg vel vist tidligere, men nå har det kommet ut mønster på dem. Jeg publiserte mitt første liksom ordentlige mønster på Ravelry, ja, nyttårsaften ble det vel. Og det er på disse her sokkene som jeg har kalt Cozy Hygge Socks. Det er jo enkle sokker å strikke, og det er ganske grundig forklart både det her med hvordan du lager forsterket hel og helflapp, og gjør disse, så får til en god utforming av helen, pluss hvordan du strikker en tå. I tillegg så, det her er jo strikket sånn at de er dobbelt så tjukke, ikke sant? Så det er to tråder med tynt garn som er strikket sammen. Så ideen med disse her er jo egentlig at du kan bruke litt sånn sokkereste
rester av sokkegarn som du har liggende. Så forklarer jeg oppskriften hvordan du måler opp, sånn at du får et matchende par hvis du har lyst til det. Og så har jeg brukt en sånn hvit følgetråd da, men du kan jo egentlig bruke bare rester hvis du vil det, eller hvis du vil ha litt sånn melerende effekt, sånn som dette her, så er det veldig fint å bruke en ensfarga i bunn. Så kan du kombinere det med de restene du har liggende da. Mønsteret koster 30 kroner, men ut første uka i januar, til og med søndag, så får du 30% rabatt på mønsteret. Jeg skal strikke et par til. Disse her har blitt sånn uhorvelig populære hos meg. Jeg har to døtre på 18 og 21 år, og vi har liksom eksakt samme størrelse, skostørrelse. Jeg strikket første utgaven av disse her for flere år siden, og de bare holder og holder og holder liksom. De er veldig holdbare. Jeg har hatt så mye glede av de når det blir sånn superkaldt. Har de på om kvelden når jeg skal sove, hvis jeg er veldig sånn fotkald når jeg legger meg, eller kan også ha de i støvler når det går ut. De er liksom ikke tjukkere enn at det går greit det også. Og hvis jeg har vært på overnattingstur, og det er litt sånn, ikke midt på sommeren og på det varmeste, så har jeg alltid med disse sokkene. For de er liksom, de er så lune og gode og varme da. Så blir det sånn, jeg tror det hjelper at det er litt tekstur i de også. Uansett, døtrene mine har bare lagt sin elsk på de, så hun ene som fortsatt bor hjemme, hun har jo tatt mine opprinnelige sokker. Disse her ga jeg bort til min eldste datter til jul, for jeg vet at hun ville satt veldig pris på det, og det gjorde hun. Og så nå må jeg rett og slett strikke et nytt par, og så prøve å overbevise hun som bor hjemme om at hun heller kan få ta over de da. Så jeg kan få tilbake de gamle sokkene mine, for de er veldig glad i. Men ja. Jeg skal i hvert fall strikke et nytt par, og det skal bli ferdig i løpet av januar. Og hvis du har lyst til å være med og strikke cozy hyggesokker i januar, så er det kjempekult. Det er en hashtag på Instagram som heter Cozy Hygge Socks. Og jeg gjør en trekning blant alle de som har postet progress eller ferdigsokker i løpet av januar. Det trekker jeg 1. februar, og så kan du være med i trekningen av en fin premie. Og så er det Christian da, min kjære samboer. Han elsker jo hjemmestrikka sånn tynne sokker. Og jeg har ikke helt oversikt over hvor mange jeg har strikket til han nå, ja. Men jeg tror han har en sånn 7-8 par i rotasjon, kanskje. Men han vil stadig ha flere. disse her strikket jeg ja, før jul i hvert fall. Går vi se. Så det er en ganske sånn basic sak, vil jeg si. Jeg har brukt det her garnet som jeg håndfarget i november, tror jeg det. Han, Christian, har jo da skostørrelse 45. Så ganske lange sokker, og så vil han i tillegg ha veldig lang langt bein, lang legg. Ja. Så derfor så blir det mye sokk da. Og så har jeg startet på sokk nummer 2. Den har vel egentlig stoppet litt opp. Det har jo vært så mye annet gøy å stikke på i hjulet. Se på denne søte lille karen her da. Cute!
Så, men jeg tenkte å plassere disse sokkene i håndveska mi, og ta det med sånn at det blir strikket på litt sånn innimellom når jeg venter, eller gjør æren, eller stedet hvor jeg plutselig bare har noen minutter ledig og kan strikke litt, da. For da er det veldig kjekt å ha sånn der, ja, et sokkepar på pinnene hvor det bare er glattstrikk, så det er liksom ikke noe å tenke på. Må bare passe på at jeg startet her i tide, men jeg har jo et lite stykke igjen til det blir aktuelt, da. Så det skal jeg fortsette å strikke på. I tillegg så har jeg holdt på med en sånn teststrikk for The Blue Bird Box. Og jeg skulle så gjerne bare hatt denne ferdig. Fristen for å bli ferdig med teststrikken var egentlig i romjula, tror jeg. Så der måtte jeg bare innrømme at det fikk jeg ikke til. Men jeg har kommet ganske langt, da. Og nå har hun utsatt fristen til 18. januar, for da skal mønsteret publiseres. Og det her er en kjempefin garter stitch genser. Den heter Garden Party Pullover. Den er bare helt nydelig. Veldig, veldig fin konstruksjon, og nå er den litt sånn krøllet og rar i stoffet, fordi at den har ligget i en bag. Men jeg tror, har veldig tro på denne. Så skal det plukkes opp masker her, så du får en sånn fin halskant, à la den jeg har her. Jeg tror det er sånn med innbrett. Og så er det egentlig for meg bare å plukke opp og strikke ermene. På bunnen her så har jeg lagt min flid i en italiensk avfelling. Den tok sin tid, for å si det således. Og hele greia er strikket i restegarn. Hvis du var på den der Find Your Fade-bølgen for noen år siden, det mønstret til hun Andrea Mowry. Hun hadde jo det der fine sjalmønstret Find Your Fade. Så kjenner du kanskje igjen liksom hovedtrekken i dette garnet. For det var det originale Hedgehog Fibers garnet som hørte til den oppskriften. Og så har jeg lagt i litt sånn annet som jeg hadde liggende, da. Så jeg strikket inn en god del smånøster, og så er det noen sånne større nøster som jeg ikke har. Sikkert hadde vært kjempefint til sjal og sånn, men jeg har liksom falt helt ut av sjalstrikk. Så jeg har liksom ikke visst helt hva jeg skulle bruke det til. Og denne genseren er jo laget med tanke på å bruke opp rester, da. Ja, og så er det strikkes vel på pinne 3,75 eller 4, tror jeg. Og du holder to tråder sammen av sånn tynt sånn fingering sokkegarn, da. Eller ja, garn, sokkegarn. Herregud. Ja, sånn er det når man har en konto både på engelsk og norsk. Da blir det litt sånn svorsk innimellom. Yep! Så den, der skal jeg bare frese gjennom ermer og halsutringning, og så er jeg ferdig. Og så er jeg liksom, kommer jeg til å bruke denne genseren? Jeg er veldig usikker, altså. Det blir litt sånn fresh. Da tenkte jeg kanskje jeg kommer unna med det, siden jeg valgte litt sånn lysere farge på toppen, va? At da liksom, jeg synes jo alle disse fargene er råfine, sånn isolert sett. Det er bare at, ja, det er litt sånn, den der selve oker
Boke gul, for eksempel. Det er ikke helt for min nordiske hud, altså. Den er fin for deg, da. Så siste prosjekt jeg har på pinnene nå, sånn aktivt på pinnene, det er et par julesokker med glitter. Det her er et sånn hobbygarn. I fargen 3. Dette fikk jeg av Antove. Jeg sender jo Baronessa på Instagram. Vi var med i den her adventspakke bytteringen til Britt Vie. Så det var Britt som på en måte spleisa oss. Og så ja, sendte vi hverandre adventsgaver basert på liksom preferanser og ting vi hadde opplyst om det. Og dette her var da en av gavene jeg fikk fra Antove. Kjempeartig garn. Og selv om jula er slutt, sånn, så jeg fortsetter å strikke julesokker, jeg da. Synes det bare er kjempegøy. Jeg skal straks vise resten av det fine jeg har fått både av Antove og andre i forbindelse med jul. Men først skal jeg vise. Jeg dro frem symaskinen og strikket meg en prosjektveske før jul. Kjempegøy. Og så med glidelås, og så er den mørkblå inni da, som matcher glidelåsen. Sånn, egentlig ganske perfect size til et sokkeprosjekt, det var det jeg skulle si. For den liksom passer kjempefint til et stort nøste og prosjektet. Så har vi en sånn liten klemme, en liten ring da, så her kan jeg henge på som progress framgangsmarkører, for eksempel. Nå har jeg jo hengt den på glidelåsen da, men det kan være litt greit å ha. Det var artig. Jeg liker å sy litt også, vet du, innimellom. Det er bare at det er så mye enklere stort sett å plukke fram strikketøyet, for det tar ikke så mye plass. Og jeg har liksom ikke noe dedikert sted til symaskinen, så ja. Sånn er det. Ok, nå skal jeg bare vise litt av hva jeg har mottatt til jul og sånn adventsgaver. Da må jeg nesten starte med det jeg fikk til jul av mine to yngste barn. Det vil si sønnen min og Kristians yngste datter. De hadde vært på shopping og kjøpt noe de var helt sikre på at jeg ville ha til jul. Garn. Åh, det er så koselig. Jeg elsker det. Det er liksom sånn, uansett hva slags garn jeg hadde kommet med, så hadde jeg bare, smeltet liksom. Så nå hadde jeg vært på Jens Hof, antar jeg, og kjøpt noe sånn popcorn-garn fra Dale. Og det er jo det er sånn fibermix ut av en annen verden. Det er mohair, det er ull, akryl, nylon og polyester. Og veldig koselig. Så jeg er litt usikker på hva jeg skal strikke med det, men jeg må jo strikke noe med det, så de liksom, jeg tror de synes det er veldig artig når de ser at jeg lager ting ut av det som jeg får da. Jeg har to nøster. Det er totalt
Det er 135 meter per nøste da. Så det blir jo, ja, 200-300, herregud, hva var det jeg sa? Ja, det blir underkant av 270, herregud. Nå gikk det treit. 270 meter, det er ikke sånn kjempelangt. Hvis du har noen idé til hva jeg kan strikke med til, så setter jeg veldig pris på innspill. Det er sånn ganske mykt, men jeg liksom tenker at det kanskje er litt sånn som kan klø hvis du har det opp mot halsen. Kan det at det funker til en lue, altså? Ja, nei, men innspill mottas med takk. Så du kanskje disse sokkeblokkerne. De har jeg ønsket meg rå lenge, og de fikk jeg til jul fra mine kjære døtre, de eldste. Det var bare gull. Endelig, liksom. Jeg synes disse er så nette. Og så tørker jo det du blokker ut utrolig fort, i og med at det er liksom ikke noe inni. Jeg har noen sånne treblokkere også, men de er helt sånn solid tre på en måte. Eller det er jo ikke treverk, det er jo mer sånn som plate liksom. Det tar jo mye lengre tid for liksom det ferdigstrikket å tørke da, når det er noe inni. Her er det bare luft, så det er genialt. Så fikk jeg av Kristians foreldre en ny sysaks. Jeg har til og med merket den med navn. Fordi at den forrige sømsaksen av mi, den ble herpet av en av husets barn som skulle klippe håret til dukka si. Og nå har jeg fått en ordentlig fin saks som kun skal brukes til stoffklipping. Så det er jeg super fornøyd med. Dette er jo dyre greier liksom. Så skal jeg vise det jeg fikk fra Antove. Og da var det i tillegg til det her hobbygarnet, så fikk jeg Jærbo mellomdragi. Det blir bra sokker. Så fikk jeg det her nydelige garnet fra Martins Lab. En merino base. Sammen med en sånn mini fra garnbutikken Fortuna. Matcher jo innmari fint da. Nydelig. Så fikk jeg en mohair fra Værbit. Det er jo litt luksus da, nå som Værbit har stengt butikken. Det her er 209 meter, ja. 25 gram. Fargestrøssel. Og det er litt artig, fordi jeg har strøssel fra Værbit på en sånn lammullsbase også. Så nå har jeg denne i tillegg. Så det er en liten skatt som jeg må finne noe veldig spesielt til. I tillegg så hadde jo Antove strikka til meg. En sånn terrasso-neck fra Petit Nitt. Jeg har ikke engang brukt den, fordi det er bare, du aner ikke hvor sjelden det er at jeg får ferdigstrikket ting. Det er liksom, jeg er jo den som gir bort ferdigstrikk. Så dette var veldig gøy å få. Det er en sånn nydelig kombinasjon av Pernilla og Kidsilk.
Sånn fantastisk fin grønnfarge. Ja, dette var ordentlig artig. Så jeg gleder meg veldig til å ta i bruk. Veldig generøst av Antove. Fy søren. Så helt avslutningsvis så må jeg vise noe flott garn. Dette var det nydelige garnet jeg fikk fra Marilisa på første juledag. Det ser ut som at det kan bli veldig artig å strikke med, da. Det blir sikkert noe sånn, nesten sånn mikrostriping, vil jeg tro. Jeg hadde også en adventskalender fra So Sweet Violet. Hun er jo også en sånn syerske. Denne kjøpte jeg. Og så da er det vel sikkert produktplassering, da. Men hun hadde i hvert fall samarbeidet med masse sånne småbedrifter. Blant annet Dandelion and Dogwood. Dette er en sånn håndfarger i England som har veldig fokus på gjenbruk og miljøvern og sånn. Så de tror de gjenbruker regnvann til å farge garnet. I hvert fall en helt sykt nydelig farge. Og denne var visst spesialfarget til den kalenderen, til So Sweet Violet. Jeg har også abonnert på månedsgarn fra Fru Fjellmann et par måneder nå. Hun er jo veldig dyktig, da, synes jeg. Hun er en svensk håndfarger. Og hun har noe sånn abonnement, sånn hemmelig månedsgarn. Dette her var månedsgarnet for januar. Det kom jo i slutten av desember. Det heter Cookie Dough. Veldig, veldig fint. Det gleder jeg meg til å prøve. Og så, ja. Dette var en sånn liten, supersøt Notion pouch. Sånn som du kan ha sånne småting i. Som kom fra So Sweet Violet. Jeg elsker sånne her produkter. Synes de er så fine. Så, ja. Så fornøyd med allting. Tusen, tusen takk til de som ga meg strikkerelatert til jul og for fine adventskalendere. Og det har virkelig gjort denne førjulstida og juletida til noe veldig spesielt. Jeg er liksom alltid litt sånn usikker på om jeg skal investere eller bytte til meg adventskalendere, fordi jeg føler at jeg har så mye fra før. Og kunne på en måte heller kanskje ha pakka inn noe av det jeg har, da. Og liksom, for å gi det litt mer sånn nytt liv og inspirasjon til å bruke det. Men i år, så, eller i fjor da, så valgte jeg å kjøpe en adventskalender, og så fikk jeg to, eller jeg bytta to da. Så det er klart at da går det jo også ting ut av lageret når jeg bytter til meg. Yes, da var jeg igjennom. Håper du likte min start på strikkeåret 2024. Og hvis du gjorde det, gjerne trykk på liker. Kommenter under. Har du noen tips til hva jeg kan bruke popcorngarnet til? Eller har du lyst til å være med å strikke på de her cozy hyggesoksene? Det har vært kjempekoselig. Og så må jeg bare si tusen takk til alle som har blitt med i min Patreon, min på en måte klubb på Patreon, hvor jeg legger ut masse sånn her ekstra materiale. Jeg tror jeg la ut 9 sånne vloggere i desember, som er litt sånn alle disse hyggevloggene, som jeg har brukt å legge ut i november på YouTube. Så der er det mye engasjement. Det er veldig koselig. Men det var veldig hyggelig å prates igjen, og så ses vi snart. Ha det bra!